Ja, for Virpi Kuitunen har jo hatt gode følelser med Monsterbakken tidligere. Var vel først opp den i 2007? Nå må jeg dessverre avslutte dette intervjuet her, for nå står det en politimann som sier at det er strikt forbudt i Italia å snakke i mobiltelefonen i bil, men vi må håpe på, Bjørgen, at det blir siste ordet herfra. Takk skal du ha, Ernst. Oppfør deg fint, så du får dekke løp og intervjue både kvinnene og mennene, og ikke sitte i en politistasjon i Val di Fiemme og forklare seg for uvettig mobilbruk.